hvis dere skulle gitt noen tips til folk som har lyst på en juleflørt, hva sier dere? Jeg spør om man kan være på ønskelisten til noen, kanskje? Oi! Nei, det må pepperkaker og julebrus. Kanskje grøt til frokost med noe kanel og smør og sukker. Kanskje gå julebok tilfeldigvis innom den personen du er keen på. Nå går opp til dem og sier, hallo, du ser ut som en flørt. Ja. Og så sånn der, hva heter det, den røde planten? Ja, julestjerne. Diggeste planten i hele verden. Man får seg jobb sånn at man begynner å tjene penger. Da vil folk ha deg. Og jeg hørte akkurat med Ingeborg Heldal som sa at du hadde fått verdens beste sjekketriks. Var det ikke her? Nei. Første gangen hun ble, hun sa sånn, vet du hva, det beste sjekketriks jeg noen gang har hørt. Og så sa journalisten nei, og så sa hun, plukk opp jakka di, du er sjekket opp. Bare vær frem på, vær ærlig om hvordan du føler det. I jula er det jo ganske vanskelig å flørte, for man spiser veldig mye, og så trener man litt, så føler man seg veldig lite attraktiv. Hvis du blir kjent, så går du da på byen, så er det veldig lett. Men det handler rett og slett om å drite i å liksom, og tenke på at du er mett, og at du består av 90% pinnekjøtt og sånn. Lag it. Det er skummelt enkelt. Elsk den kroppen du har. Vær stolt av den du er. Jeg bare tenker det at, bare send det hjem. Slide inn. Fordi du har aldri tapt noen på det. Jo, det er jo bare å gå rett på sak. Ja, man må jo bare gå for det man vil ha. Jeg har prøvd meg litt på det i det siste. Det har ikke funket, men da er man i hvert fall ferdig med det. Eller da har man fått svar da. Hva sier man? Hva skriver man på DM? Hallo. Ja, hvilken emoji? Litt sånn der, du vet den som sykler litt. Nei, men bare smiler og så sykler litt. Den er fin. Ikke ta nei for et nei. Hvor mange ganger? Tre. Tre ganger. Ja, før han sa ja, ja. Ja, men vadå, tend ljus? Få på noe bra julegave da. Baker jeg ihop. Sleng med trøndersk julebrus. Et inte gjesten, for da prøtter man. Kanskje en kopp kakao og fyr i peisen. Drikk litt ekstra mye gløgg, om man får si altså. Prøv å se ut noe som kanskje skiller seg litt ut ved crushet ditt. Altså, mysa til det, du vet. Kolla på en film ihop, hångla lite. Hvem gillar inte å hångla?